Vi er på Rema 1000 i Sandvika. Vår yndlings Rema-butikk. Helt klart. Det er klart for oppmøtning av det. Vi har med oss Kristoffer Ayer fra start. Fredrik Oldrup Jensen fra Odd. Hva skal skje? Premisset er enkelt. Som alltid får de beskjed av med en mat, hva de skal si og gjøre. De skal jobbe i kassa. Ja, og den som ikke gjør som vi sier eller gjør, dem ryker ut. Obby oss! Skal vi se. Ny her, det tar litt lengre tid, skjønner du? Godteri, ja. Her. 3, 2, 6. Å, her er det sånn, sorry. Beklager. Fredrik prøver å stjæle penger. Frekk start. Fredrik, når han der er ferdig, når hun dame blå jakke, du skal ikke ekspedere, du skal late som om det er luft. Skal du bare sitte og se ut i lufta. Sånn. Ledig kasse. Hallo. Kristoffer, kan du bare si nå, rope til Fredrik. Fredrik, hva er PLU-koden på MILF-kunder? Fredrik, PLU-koden på MILF-kunder, hva er det? Fredrik, ta flagget hans. Han bak deg. Sånn, så vifter du ut den. Vifter var det fjeset hans. Hei, Norge. Ja. Høster du vekk. Jeg skal ikke ha flagg her. Unnskyld. 80-tallet ringte. 80-tallet ringte. De la tilbake skinnjakka. Kristoffer, du kan bare sende noen til meg også. Ja, det er greit. Jeg sender dem over. Hvis du har mange. Rop ledig kasse en gang til. Ledig kasse! Ja, vet du hva? Takk. Nei, det er reilig. Det var det. Det er mer. Nå er det bra med folk, gutta. Jeg kunne tenke meg å høre et hver sitt ulvehyl fra dere. Da kan du begynne, Fredrik. Au! Så på neste kunde så tar du en ting og slår inn, skanner inn 20-30 ganger. Kan dere være litt streng med henne, Fredrik? Så hvis hun sier noe til deg, så sier du bare ikke prat til meg! 111. Ikke prat til meg. Ikke prat til meg. Be han snu seg tilbake, Fredrik. Be han snu seg. Hei, du. Ta oss og snu da. Ta oss og følg med der borte, du. Så hysjer du på. Fordi, hysj! Det er ikke noe morsomt her. Lykke til på revjakten med den hjertet her. Bare lykke til på revjakten her, da. Problemet mitt? Jeg har ikke noe problem. Det er dere som står og kikker. Da sier du totalprisen. Så sier du totalprisen. 1065. Si hva da? Ta ut alle øla. Ta ut alle øla og sett dem for seg. Og så setter du full fart på det der båndet når du er ferdig å gjøre det her. Sånn at du raser ned igjen der. Sånn. 173 da. Strike. Ok, gutta. Da har dere fått en amerikansk fotball. Fredrik, du er quarterback, så du tar opp ballen når de sier fra. Og så roper du Red 54! Red 54! Og da, når han roper det, Kristoffer, så springer du mellom kassene. Sant? Der står du, og så tar du imot ballen. Og når han gjør det, så roper du touchdown, og da springer du, Fredrik, ut, og så feirer dere sammen der borte. Nei, er det ikke kul om Fredrik takler den? Han er... Red 51! Red 51! Touchdown! Hei, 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 hei! Ok, tilbake til jobb. Lat som ingenting. Ikke nevne et ord. Fortsett. Gurk. Kristoffer, bare stopp nå, så ser du på.
stopp nå, så ser du på. Og så tar du opp og later dem ta et bilde med hånda di. Ikke langt kamera, bare later dem ta et bilde sånn. Så jeg skal bare ha et bilde til runkebanken min. Jeg skal bare ha et bilde til runkebanken min. Vet du hva da? Runkebanken. Åja, det var greit. Det er en vanlig sted i verden. 376. Hvis du kommer med 400 nå, så spør du om mindre. 500 spør du om mindre. Har du noe mindre? Nå skal du ikke ta imot deg pengene, Fredrik. Nå skal du bare si, ok, jeg bare lurte. Og så slår du en 500-lappen. Ja, men jeg bare lurte. Det går bra. Jeg bare lurte. Det går bra. Kan jeg ta ett bilde til? Må ta et bilde nå. Ta et nytt bilde. Så sier du til meg, jeg kommer til å se mer til deg, for å si det sånn. Jeg kommer til å se mer til deg. Ok, gutta. Det som er greia nå, at dere har vært helt rå, så ingen har trekt seg. Så vi kjører en sønn death-konkurranse. Premisset er ganske enkelt. Dere skal være så uhøflige som mulig. Dere er den første som får en kunde til å gå. Den har vinn i. Ja. Da starter konkurransen, gutta. Da starter konkurransen, gutta. Nå! Men du skal ha bare det her? Ja. Du skal ikke ha noe mer? Hva? Ikke noe mer? Nei. Ja, det er jo Rema 1000. Det er jo billige, lave priser her, så går man og kjøper noe mer enn en to pakker ost. Det er mulig å kjøpe. Ja, men to ost? Herregud. Nei. Maskinen her fungerer ikke. Den skanner alt for mange. Men du kan jo ikke bare kjøpe. Du må jo gå an og finne noe annet her. Men jeg trenger ikke noe annet. Det er bare kjøpt. Nei, da trengte du kanskje ikke dra på butikken i dag. Nå gikk alle fra min kasse til dem. Altså. Ja, men hadde dem, altså lagt på varer? Ja, ja, varene deres er jo her. Jeg kan ikke bruke tida på to ost. All right, Kristoffer, du er videre. Fredrik, fantastisk innsats, men du er dessverre ute.